Hallo alle sammen, og velkommen så masse tilbake til en ny video, eller hei, om du ikke har vært her før. Jeg glemmer liksom alltid å si det, jeg får en ny abonfader, så at jeg aldri skal lære meg det ordet der. Jeg har jo nye følgere, så å si, hver dag, så hallo til deg om du ikke har vært her før. I dag er det torsdag, det er 2. mai, altså vi er allerede i mai. Ja, jeg er jo ikke så veldig fan av mai lenger, i og med at det er den store eksamensmåneden. Så akkurat nå så sitter jeg her, har begynt på puggemaraton. Jeg har min første eksamen på tirsdag 8. mai. Nei, onsdag 8. mai. Hæ? Jeg har min første eksamen på onsdag 8. mai. Og det er himla mye pensum, det er veldig mye rot i hodet mitt. Jeg har veldig lite motivasjon. Så det er ikke så veldig, veldig god kombinasjon av alt dette her. Men jeg har i hvert fall begynt å pugge nå. Jeg er liksom på det siste stadiet hvor jeg egentlig ikke vet hva jeg holder på med, men prøver å lære meg pensum. Så det er det jeg sitter og gjør akkurat nå. Som dere kan se her, så ligger det ark rundt på hele senga her nå. Jeg har lagt meg en liten sånn daybed i senga, hvor jeg bare sitter og pugger for fullt. Grunnen til at jeg velger å lage en vlogg i disse periodene her, hvor jeg egentlig ikke gjør noe annet enn å sitte og lese og pugge og grine, det er fordi at i dag så skal jeg faktisk på et event. Det kommer til å være mitt første sånn event som, ja, jeg vet ikke hva jeg skal kalle meg. Jeg er jo ikke akkurat noen influencer, eller hva det fint heter. Men jeg har i hvert fall blitt invitert på et event på Albatross Spa med 20 andre bloggerer, instagramerer. Og ja, jeg gleder meg masse til å gå der. Jeg aner ikke hvem som kommer til å være der. Jeg er ikke helt sånn kjent med liksom Haugesunds svar på influencer-markedet, skulle jeg til å si. Jeg vet i hvert fall at jeg kjenner en person som skal der. Så det er litt sånn beroligende for min angst for litt sånne sosiale situasjoner som det. Men jeg tror i hvert fall det kommer til å bli veldig koselig, så jeg skal prøve å ta dere med på det og filme litt av det og sånt, og når jeg gjør meg klar til det. Først så må jeg rett og slett bli ferdig med noen kapitler til, før jeg liksom kan gjøre andre ting. Jeg skal prøve å liksom bli ferdig med en bok i dag, altså notater til en bok. Det er 7 kapitler, det er 45 sider med notater som jeg sitter og pugger, så det tar sin tid. Jeg blir sikkert ikke helt ferdig, for jeg er jo nødt til å liksom begynne å gjøre meg klar og sånt om ikke så veldig, veldig, veldig lenge. Nå er jeg cirka halvveis i dette pensummet, så vi får se hvordan det går. Jeg gjør mitt beste, hvis ikke så tar jeg resten i kveld eller i morgen, ikke verre enn det. Her er min fantastisk flotte outfit. Vi har kosesokker, sikker fra Cubus, vi har joggebukser fra Primark. Vi har genser fra Se Normal. Nå er det puggetid. Jeg tror jeg har nevnt det i noen videoer før at min puggemetode når det kommer til sånn dagene før eksamen er å snakke høyt til meg selv, så disse neste 6 dagene er jeg nødt til å finne plasser hvor jeg kan sitte og snakke i fred. Og det er jo litt vanskelig i og med at det er helg i morgen. Men jeg sitter i hvert fall og snakker høyt for meg selv, prøver å forklare hva det er jeg leser. Jeg må liksom forstå det, lese høyt og gjenfortelle det. Og ja, det er liksom min metode, og det er bare sånt jeg klarer å lære på. Jeg har sikkert skrevet notater til det samme greiene 10 ganger nå, men det sitter ikke. Så det er liksom den eneste metode, og da krever det gjentatt pugging, gjentatt notater, og det å snakke høyt. Så vannet er her med meg. Jeg blir jo kjempetør i halsen. Miste så å si stemmen på kveldene, men det måtte jeg. Jeg tenker at jeg ikke skal lære dere om psykosocial risiko akkurat nå. Jeg bare speeder denne lille delen her opp, og så snakkes vi heller etterpå. Ferdig med kapittel 3. Har nå 4 kapitler igjen som jeg egentlig skal gå gjennom i dag. For å se hvor mange jeg får tid til. Men jeg er i hvert fall dødsulten. Jeg kjenner at jeg trenger noe lunsj. Klokka nærmer seg 1. Jeg begynte å jobbe 8. Så ja, det er på høy tid
hvordan man sier det. Det er i hvert fall på tide med noe mat. Jeg har fått gått gjennom 5 kapitler. Jeg hadde egentlig 7 som jeg skulle prøve å gå gjennom i dag, men det er jo altså 50 sider med notater og pugga det. Det tar 10. Nå har jeg suttet i 8 timer. Jeg begynner å bli heftig lei. Klokka er nå 4. Jeg er snart nødt til å begynne å spille meg og sånt, fordi vi skal være på dette eventet klokka 6. Nå skal jeg få spise litt middag og få stelt meg litt, og så hitte med roden. Altså, vi skal jo på spa, men jeg vet liksom ikke om vi skal ha sånn på spa, men jeg får noe for å ta med meg inn bikini i tilfelle. Jeg tar på meg noe kjedelig som en svart bukser, en hvite t-skjorte og en svarte blazer. Her har jeg bikini, skiftetøy, håndklær for meg der, vet jeg, for forrige gang jeg var der. Ja. Dette jeg venter, litt forsinket, fordi jeg har ventet på Kari. Hun skulle komme seg hjem fra Bergen for å rekke dette, og klarte å punktere på veien, så det er jo forståelig. Jeg hadde noen sommerfugler i magen, jeg, første gangen. Og jeg er ikke akkurat den beste på sånne event. I hvert fall godt jeg har Kari med meg da. Så kjenner jeg i hvert fall noen. Men det blir nok veldig koselig. Veldig fint initiativ av Anne-Marthe. Marte Fang, sjekk henne ut, hun er utrolig flink. Nå må vi kjøre inn til Sveio, det er sånn halvtime. Så er det spa. Altså ferdig på mitt aller første event. Det var utrolig koselig, veldig fint initiativ av Anne-Marthe. Og ja, det var liksom bare å være på spa og nyte. Fikk cupcakes og goodiebags. Altså, det var et utrolig fint event. Altså, jeg jobbet veldig mye i meg selv, i og med at jeg sliter veldig mye med sånne sosiale settinger, hvor det er nye folk og sånn, og ja. Kari skulle liksom på en massasje, og da ble jeg helt sånn, herregud, hvor gjør jeg av meg nå? Jeg er så dårlig på small talk, så det å hilse på nye folk og sånt, selv om jeg har veldig lyst, men jeg får det bare ikke til. Og ja, det er noe jeg sliter veldig med da, som jeg selvfølgelig har veldig lyst til å jobbe med, og bare et stort steg for meg er å bare faktisk gå i dag. Jeg er fornøyd med det da, og jeg angrer ikke på at jeg gikk, så det var utrolig koselig. Jeg tenkte at jeg kunne vise dere hva som var
oppi den goodiebaggen. Før jeg kommer hjem, nå er jeg bare hjemme, fordi jeg må lade bilen, så da skal jeg hjem og bytte bil. Nå har jeg i hvert fall fått en liten goodiebag her, som alle fikk. Vi var vel rundt 20 stykker, og det var sånn, jeg visste ikke hvor mange av de var engang. Det er Haugesund, liksom. Er det så mange som holder på med dette i Haugesund? Jeg synes jo det er utrolig kult. Det første som ligger oppi her er en eske fra By Olea of Norway. Som er, det ser ut som det er to øredobber. Veldig fine. De ser sånn ut. Kjempefine. De er i sølv, så da får jeg litt sølv i min lille smykkekolleksjon nå. Jeg er jo forever gulljenta. Men det er jo alltid kjekt å ha noe i sølv. Så har vi en liten ting til fra By Olea. Og det er, oi, kjempefint smykke. Nå får jeg sett hva jeg har selv opp. Så har vi vært så heldige og fått Volume Mousse fra Bjørn Aksén. Vi har fått Ritual of Namaste, Ageless Natural Skincare. 7-day cure treatment of firming night fluid. Noe skincare fra Rituals i hvert fall. Sikkert veldig kjekt. Vi har også fått en Tangle Teaser. Og The Korean Cognac Facial Sponge. Dette har jeg aldri sett, aldri hørt om. Jeg vet ikke helt hva det er, men det står sikkert hvordan det skal brukes når jeg åpner den. Men det er i hvert fall en sånn sponge som jeg sikkert da skal ha i ansiktet, ja. Hva heter det? Og så har vi fått Clear Eyes Bright and Moist Eye Drops. Tilfører fuktighet raskt og klarner opp øynene. Det er jo alltid kjekt å ha øyendropper. Sist, men ikke minst, så har vi fått en maske fra Coco Star. Det er en sheet mask som skal gi deep moisturizing. Så det var det. Tusen takk til Anne-Marthe og til Albatross Spa som holdt dette eventet. Utrolig kult å samle litt flere influensere fra Haugalandet. Det er nok høyst nødvendig og utrolig kult. Nå vet jeg i hvert fall om litt flere som driver med det samme, og det er jo veldig gøy. Nå skal jeg sette denne bilen på lading, så skal jeg bytte bil. Kanskje gå inn og si hei til famen, og så kommer vi hjem og får redigert litt bilder og sånn. Altså, jeg skal på mitt første blogg-event, og jeg klarer å glemme mobilen i bilen. Og det var ikke bare å springe ut og hente den, for da sto jeg i morgenkåpa. Så jeg gikk jo rundt med kamera og tok bilder, liksom. Og det, for all del, det ble jo mye bedre bilder, så et fett det. Men ja, nå må jeg få gang på det. Nå er det altså dagen etterpå. Jeg glemte helt å avslutte vloggen i går. Det var plutselig så lå jeg i senga og sov. Tenker rett og slett bare å avslutte denne vloggen her. Jeg vet at det ikke er så veldig mye innhold, men jeg gjør ikke annet enn å sitte og lese, så det er ikke så veldig gøy å se på for dere. Så vlogger, det blir nok litt dårlig av nå fremover, for det er rett og slett bare å våkne og lese, og så prøve å ha et liv på ettermiddagen. Men hvis det skjer noe spennende, så skal jeg selvfølgelig ta dere med på det. Eller så kan dere komme med tips til hva dere har lyst til å se som ikke er vlogger. Men ja, nå det er sykt tungt å holde dette kameraet, så jeg sier ha det. Håper dere har likt denne videoen. Så snakkes vi i min neste video. Ha det!